begann damit, dass wir wieder mit dem Bartholdy-Quartett wieder mal eine Reise nach Norwegen hatten. Und die Musicians Venner von Melby luden uns ein, hier zu spielen. Und das war 1980 im Hovedgård. Und später erfuhren wir, dass das das erste Konzert war, was im Hovedgård stattgefunden hat. Es war ein sehr beeindruckendes Konzert. Das Publikum saß sehr dicht an uns. Und der Raum war sehr voll und die Stimmung außen in der Natur war fantastisch. Es lag Schnee, es war März. Nach der Ankunft zu Hause bekomme ich aber einen Brief mit der Einladung, mit dem LWO eine Woche lang zu arbeiten. Und ich bin dann tatsächlich heraufgefahren im gleichen Jahr, im September. Und das war der Beginn der gesamten Story. Andante, mit dem gleichen Gefühl, innerlich bitte genauso jetzt, innerlich bitte mitsingen, von vorne. Thank you.
De fleste av dere på Melbu får vel mest å gjøre med den åpne delen av Sommer-Melbu. Men vi kan nevne at teaterseminar, nærmiljøseminar, Darwin-seminar, pantomimeseminar, ja det er mer, Jan-seminar, strykeseminar og rockeseminar har god oppslutning. Like, and then, one, and two, and three. Okay, and go back. You begin. So now we begin again with the stairs, and you go slowly, slowly, and then you look to the public, and then the cellar, and then one, and two, and three, okay? So, Tanya, you run the first, and then Elsa. And Lena. Lena, come. Honey, it's good. Sit there, go ahead. And, regarde le public, oui. Regarde la cave. Well, well, well. Vi gikk en tur i fjæra en kveld for å plukke skjell. Da vi kom nå over, så var det var ikke en sjel å finne, men det var masse rester etter store, svære udyr som har lidd der i masse år. Vi ringte jo til Karra som hadde greia opp det, for å få dem til å hjelpe oss. Og da de kom fortalte det var udyr fra en annen planet, så antallet må ha lidd der i århundrer. Og det dyret, det var så svært og grønt. Og så hadde de tre armer og to ører. Og så hadde de svær, svær nese, og det satt midt opp i panna her. I bakhodet, mener jeg. Jeg har så et eksepsjonelt selvmord her nå. Og det er hovedkomiteen som melder dette til Radio Melbu. Videre til litt musikk, og vi skal ut i verden. Og Fleetwood Mac er det som står på sendeskjema her nå. De spiller Man of the World. Melbu. Thank you.
We are in Europe. Das bekomme ich oft gefragt, hier gegen Europa. Aber ich verstehe, in Deutschland zum Beispiel gibt es in den Großstädten ein solches Angebot, ich würde sogar sagen Überangebot an Kulturveranstaltungen, dass man sich abends in den Großstädten zumindest wirklich nicht, dass man oft abends Schwierigkeiten hat, sich zu entscheiden, gehe ich in das klassische Konzert oder Orchesterkonzert, Kammerkonzert oder Pop oder was mich gerade interessiert. Hier ist das Angebot selbstverständlich kleiner. Aber die Leute in Mitteleuropa haben natürlich auch eine gewisse Möglichkeit dadurch schon sozusagen professionelles Zuhören zu erleben, indem sie vergleichen können mit vielen Schallplatten, mit vielen anderen Aufführungen. Und sind gefährdet, meines Erachtens, dadurch schon feste Vorstellungen zu haben. Hier ist das Publikum so in einer Art, dass es sich interessieren lässt. Und ich finde gerade speziell hier oben in Nordnorwegen ist das Publikum offen für neue Dinge, die es noch nicht unbedingt erlebt hat. Und sie verschließen sich nicht und sie lassen sich etwas vorführen und dann öffnen sie sich. Und das erlebe ich immer wieder. Das ist, und das könnt ihr hier im Sommer Melby sehen, Pantomime ist bestimmt hier noch nicht gewesen. Das Interesse ist vorhanden und sie lassen sich öffnen und sie lassen sich begeistern und sie kommen jetzt zu Seminar von Pantomime. Oder Philosophenseminar. Das Philosophenseminar ist für Amateure gemacht. Das Interesse ist da. Aber sie kommen dann immer mehr und mehr auch zu den Seminaren. Und so erlebe ich das auch als Musiker. Es ist wichtig für mich als Berufsmusiker, dass ich ein Publikum habe wie in Hamburg-Frankfurt. Das ist ganz klar. Aber ich finde auch, für einen Berufsmusiker ist sehr wichtig, dieses Interesse zu wecken für unsere Musik, für die Kammermusik, die ja nun besonders schwer zu verstehen ist. Aber man muss erst mal bereit sein, sich das anzuhören. Und das erlebe ich hier in ganz großem Maße, dass das Interesse da ist. Ich mag die Konzerte. Du vet, når du skal gjøre en ting på hjemstedet, han er sagt nesten for første gang, så det er klart, da står nervene på høykant. Men en fantastisk opplevelse, for jeg vet at jeg får gjøre noe. Det er at jeg får lov å takke på denne måten alle disse sambygdingene mine, og stedet her, for hva det har betydd for meg. Betydd for meg i en slags oppvekst, i en barndom, i en ungdom, i det hele tatt, for å understreke hva et lokalmiljø har å bety i et menneskes utvikling. Så jeg er fryktelig nervøs, men fryktelig lykkelig. Nå er du ikke alene, du har med deg en god del skuespillervenner fra Oslo, og er det lett å få de med seg nordover? Ja, det er overraskende lett. Du kan jo se, på den ene siden så kan jeg jo lokke meg at de skal få komme opp og så midnattsola. De skal komme til et vidunderlig liten plass oppe i Nordland. Det er den ene siden. På den andre siden så skal de jo gjøre dette her gratis. Det skal være litt avslappende, det skal være ferie for de. Takk for at dere er. Jeg har en liten sønn som en gang har plukket noen strå for mora si og kommet inn og sa, mamma, dette er kjærlighet på strå. Dette er kjærlighet på strå i dyp hengivenhet overfor at dere kommer og hjelper oss her. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Og tusen takk. Hvor lang tid bruker dere til å forberede en kabaret?
Ja, det går jo over stokk og stein, for her er jo ikke noe langt inn. Disse kabareene her er jo enestående i verdenshistorien. For de har aldri sett dagens lys før, og de kommer aldri til å se dagens lys igjen. Disse kollegaene og vennene mine, de kommer oppover her, og jeg sier, ta med dere i veska det dere har av stoff som dere tror kan egne seg. Og så holder vi på natt og dag i 2 døgn da, og prøv å mekke på dette her, og sette ihop og trekke ifra, og komponere og få litt sånn struktur på det. Er du ekstra nervøs i kveld da? Jeg er aldri så nervøs som jeg skal opptre på Melbo. It don't mean a thing if it ain't got that swing. Dua, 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 dua. It don't mean a thing, all you gotta do is sing. Dua, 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 yeah. Makes no difference if it's sweet or hot. Yeah, give that rhythm everything you've got. Yeah, it don't mean a thing if it ain't got that swing. Dua, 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 dua. It don't mean a thing, all you gotta do is sing. Du tar boksen med deg tilbake, sier han, når du er ferdig. Og jeg gjør ikke noe mer med denne prøven. Ja da, det var noe greit. Jeg skulle ta boksen, så stakk han inn i pjekkerten igjen, og så ruslet han jo hei. Ja, så kom han ned til Smineset, og så ser han seg rundt, så tenkte han, hvis jeg nå hiver denne boksen på elva, så kanskje ungene hans Lars finner. Og så ligger han nevla borti det her. Nei, jeg skal ta han inn på avveden. Og så gikk han inn i smia, og så fyrte han godt opp, og så ladde han der. Og så sto han der og hadde koll på det her greiene. Og så vet han ikke av, for det blir eksplosjon. Og boksen en vei, og lokket en vei, og skjettspruten han sto i taket. Og han utrur seg for ei lukt. Og så sier de det, sa han, at tyskeren kommer til å tape krigen, for de er fri for ammunisjon. Men de kan da pine til å lage ammunisjon ut av mannskin. Egentlig skulle jo han bare ha hatt Nobelprisen. Og i fjor så synes jeg, når jeg var her oppe, at det skjedde veldig mye for voksne, som var veldig interessant. Men jeg fant jo dette her, at det skjedde veldig lite for ungdommen. Spurte jeg om de kunne tenke seg rockedans for ungdom i Melbu, og det ønsket de veldig gjerne. Thank you.
Ja, takk. Du. Unverständlich, weil es auch sogar etwas kanonisch vor sich geht. Ja. Man weiß auch gar nicht, wo jetzt die Eins ist. Und ich glaube, das soll auch so sein. Aber jetzt, wenn du das, diesen Dreivierteltakt spielst, der kann, etwas mehr, der kann etwas mehr schwingen in der Eins. Probierst du mal alleine. Thank you.
kveldens konsert. Så. Se oftere mot nord. Gå mot vind. Det gir røre kinn. Finn den ulendte stien. Hold den. Den er kortere. Nord er best. Vinterens flammehimmel. Sommernattens solmirakel. Gå mot vind. Klyv berg. Se mot nord. Oftere. Det er langt, dette landet. Det meste er nord.